Agendaen har dere fått utdelt. Vi tar altså den økonomiske rammen ved Trond Christensen først. Så er det da kriterier ved Liv Tveito. Etter det blir det en pause. I pausen så serveres det litt frukt og drikke ute i det mingleområdet som dere var i stad. Og da står restene av lunsjen også, hvis dere ikke fikk med dere den. Hvis det er behov for toalettbesøk, så er det til venstre når dere kommer ut herfra. Så er det sånn at vi åpner for spørsmål underveis, men det er viktig at vi tar spørsmålene etter foredraget, fordi at det er sånn at vi må springe rundt med mikrofoner, og det går fort veldig mye tid hvis vi åpner for spørsmål innimellom. Sånn at vi tar presentasjonen først, og så setter vi av i hvert fall 10 minutter etter hvert innlegg til spørsmål. Og dere må bruke mikrofon på grunn av streamingen her, for ellers så kommer ikke spørsmålene med i sendingen. Ja, etter pausen så er det prising av tjenester ved Linda Lykke. Oppgjørsform, som også tas av Linda Lykke. Så står det på programmet at opplæring og oppfølging er ved Anne-Grete Slåtten. Hun er dessverre blitt syk. Sånn at da skal jeg ta den for henne. Og tilskuddsregelverk og søknad tar jeg også vår gjennom. Så håper vi har noen minutter slutt for de siste spørsmålene som dere måtte ha. Da går vi bare i gang, og da ønsker jeg Trond Ødegård Christensen velkommen. Takk skal du ha. Jeg håper jeg ble hørt bak i salen. Det høres sånn ut. Det er jo sånn at dette handler om omsorgstjeneste, men det handler også om økonomi, og vi har allerede registrert at mange er opptatt av det økonomiske rundt forsøket. Og vi har fått mange spørsmål som mange kjenner antagelig til vår informasjonsside på Helsedirektoratets e-postliste. Og der har det kommet mange spørsmål, og vi vet at det er mange spørsmål. Det med økonomien er spennende, og som dere ser på programmet så kommer vi jo inn på det i flere runder senere i dag. Det jeg skal først si om er på en måte totaløkonomiske rammer, for det er klart omsorgstjenester, dere som er i kommunene, vet jo at det er en veldig stor sektor, tjenesteområde i kommunene. Så det er klart at det som omfatter omsorgstjenestene, det betyr ganske mye i kommuneøkonomien. For de som måtte skal planlegge og styre. Det er ikke en liten tjeneste, det er et veldig omfattende og stort tjenesteområde. Det jeg skal si litt om, det er altså grunnlaget for det som er på en måte basisen for de økonomiske rammene, og som er altså uttrekk, det er ikke tannuttrekk, men det er et uttrekk av de finansieringsmåter som omsorgstjenesten i dag finansieres på. Bare for å si dette med en kompensasjon for lønns- og prisvekst, jeg går ikke veldig mye inn på det, men som dere er vel vant med, så er det en automatikk i at det som går på kompensasjon for lønns- og prisvekst, det håndteres både i forhold til øremerkeordninger og i forhold til de frie midler som der går. Så jeg går ikke veldig mye inn på dette her med nitidig å slå fast dette med kompensasjon for lønns- og prisvekst, men snakker litt om det som går på det mer generelle vekst i kommuneøkonomien, og da er det knyttet til modell B. Jeg går ut fra at alle husker modell A og modell B. Det har vi forberedt deg så, og så har vi det såkalte inntektspåslaget som det siste elementet. Så jeg har brukt litt illustrasjoner. Og det er basert på en reell kommune, en tilfeldig valgt den, og jeg har ikke tenkt å si hvilken det er. Det kan være noen kjenner seg igjen, det vil også være tilfeldig. Men det er basert at altså det som er rammen, altså basic rammen for forsøket og finansieringen er et uttrekk basert på regnskapsutgifter, faktiske utgifter for omsorgstjenester i 2015. Nå har vi jo ikke regnskapstall for 15 riktig ennå. Det går vel noen måneder til, men vi har det for 14. Og her er det da illustrert for denne tilfeldige kommunen hvordan det fordeler seg da i millioner kroner, som er aksen til venstre, på de fire funksjonene som er definert som omsorgsfunksjoner. Altså 2, 3, 4 som er forebyggende, 253 som er tjenesteinstitusjon, 254 som er hjemmebaserte tjenester, og 261 som er bygningsdrift. Så ser dere forholdstallet her. Og det, både i millioner kroner og sånn forholdsmessig, er det som da utgjør grunnlaget for uttrekket fra rammetilskuddet.
Her ser dere for en, den samme tilfeldige kommunen. Og der er de, hvis dere husker tilbake til disse blå, røde, grønne og lilla søylene, så er da disse utgiftene på funksjon satt opp vertikalt. Og for den kommunen så dreier det seg om rundt 200 millioner kroner i faktiske utgifter til, til omsorgstjenester. Så ser dere den blå søylen. Det er da kommunens rammetilskudd. Og dere ser jo nå veldig tydelig, altså rammetilskuddet er jo, jeg vil tro at det som jobber i kommunene, vet, dere kjenner rammetilskuddsbegrepet, vet hva rammetilskuddet er. Det er jo en, altså, de frie inntektene som da stort sett finansierer tjenestene, de er basert på skatteinntekter og rammetilskudd, sånn rundt noenlunde 50-50. Så dette er jo en ganske betydelig del da rammetilskuddet. Og når det da trekkes ut, så får du en sånn utvikling. Altså den blå søylen angir på en måte hva er rammetilskuddet for din kommune, eller den kommunen i dag. Den røde søylen angir hva som ble da betrukket ut, og som er basert på disse faktiske utgiftene dere har hatt til omsorgstjenester. Og den grønne søylen, altså den søylen her, det angir hva som blir igjen. Og vi har vurdert det her, og det vil vi tro at dere også vil gjøre. Og denne grønne søylen her, den kan være ørlite grann større, eller ørlite grann mindre, enn dog henimot null for noen kommuner. Så det, det, jo, altså det som uansett er klart, er at det vil ha ganske stor innvirkning på kommunens øvrige inntekter, men pengene blir ikke borte. Altså, det er bare at de trekkes ut og da gis en tilskudd gjennom forsøksordningen. Forsøkskommunen får et årlig inntektspåslag. Og grunnlaget er jo da dette uttrekket som jeg sa her i stad. Det utgjør da påslaget skal utgjøre 4% av det uttrekket. Og for dere så for denne kommunens tilfeldig valgte kommunen, så var grunnlaget rundt 200 millioner kroner. Og 4% av det er jo da 8 millioner årlig. 200 millioner kroner er, ikke, er en kommune som er sånn ikke av de minste, ikke av de største. Det betyr at det er noen kommuner som er betydelig større. Og da er det en begrensning opp av det årlige på 25 millioner kroner. Men 200 millioner kroner, de minste vil ha et nivå under det også. Så det er ikke av de aller minste. Jeg vil tippe i den kommunen i størrelseorden 10 til 12.000 innbyggere. Så er det sånn at de inntektspåslaget, det er i forsøksperioden. Det faller gradvis bort og helt bort etter 2021. Først den samlede økonomiske rammen da for A, modell B-kommuner. Det var de som hadde da denne ordningen med øremerking og ikke en prismodell, og ikke en, altså disse arbeidskriteriene og tjenestekriteriene og prismodellen. Da er det sånn at vi har dette uttrekket i bånd. Det som er den, det som er dette inntektspåslaget, det legges oppå det årlig. Altså det som utgjør da 8 millioner kroner av de 200 for denne kommunen. Så er det dere som er vel vandret ved kommuneøkonomien vet at det kommer en generell vekst, eller en real inntektsvekst hvert år for kommunene, som tillegg til det som er kompensasjon for lønns- og prisvekst. Den får modell B-kommunen i tillegg. Altså hvis vi har en realvekst på type 1,5%, så får man da uttrekke pluss lønns- og priskompensasjon, pluss inntektspåslag, pluss da denne generelle prosentvis veksten i kommunens frie inntekter. For modell A-kommuner så er det ikke like lett å si hva man ender opp med som ramme. Her er det et eksempel hvor dette her med altså dette uttrekket ligger fast. Så skjer det ikke noe, så opprettholder man de samme nivåer på tjenestene i forsøket som tidligere. Da skal man i prinsippet ende opp med det samme nivået som tidligere, tillagt inntektspåslaget. Inntektspåslaget
skal jo også brukes til omsorgstjenester, bare så det er sagt. Men når det er sånn at man da utløser midler basert på de tjenester man vedtar eller tildeler, så vil jo kommunens praksis basert på disse arbeidskriteriene og tjenestekriteriene da bestemme egentlig hvor man ender en i forhold til kroner og øre. Så øker man tildelingen, altså har man vekst i hjemmebaserte tjenester, institusjonsbaserte tjenester, så vil man her utløse mer midler. Går man andre veien, så vil man utløse mindre midler enn tidligere. Så det er litt avhengig av hvor kommunen ender en i forhold til praktisering. Inntektspåslaget ligger som sagt fast, så det kom på toppen. Men dere vil se her at den generelle, altså den delen som kalte generell vekst, den er ikke inne i modell A. Bare sånn gjentatt, tilskuddsmiddelforsøket, de er øremerket, bare for å ha det klart. De har vært såkalte frie midler til nå. I forsøket så er de øremerket. De er bundet til omsorgstjenester. Linda Lykke kommer senere inn på dette her med altså pengeforløpet, mer i detalj fra kvartal til kvartal, fra år til år. For da går det på noe som altså, er allerede omtalt, at vi har en gradvis nedtrapping av inntektspåslaget. Det er også sånn at det kan være aktuelt at mindre beløp ett år kan brukes neste år og så videre, men det er ting som Linda kommer tilbake til senere. Er det spørsmål knyttet til det? Det kan det jo være. I modell A så sa du ingenting om lønns- og prisvekst. Du sa om generell vekst, men ikke, du presiserte ikke om lønns- og prisvekst. Jeg kan svare på det med en gang. Altså jeg sa det delvis innledningsvis at uansett hvilken ordning man er i her, så er det kompensasjon for lønns- og prisvekst. I modell A så vil det foregå, altså Kristin sa litt om det, at du har en liten del, kanskje særlig knyttet til det som er funksjon 2, 3, 4, som ikke går i en prismodell, men som går som en fast sum. Den blir korrigert for pris, altså lønns- og prisvekst. Det samme gjelder enhetsprisene, som Linda vil fortelle senere om i dag. Men i og med at vi har en egen sekvens på akkurat dette med enhetsprisene, så tenkte jeg hun sa om da, men prisene i prismodellen vil bli justert for lønns- og prisvekst årlig. Og det samme den lille delen av ramma som ikke er omfattet av disse prisbelagte tjenestene. Så i forhold til det jeg sa innledningsvis, dere kan ta det helt med ro, uansett modell A eller B, i forhold til dette med kompensasjon for lønns- og prisvekst. Hei, jeg heter Astrid Holvek, kommer fra Tønsberg kommune. Vi har sett ganske nøye med økonomikontoret vårt på spesiell modell A og lurer. Jeg synes kanskje ikke jeg fikk så veldig mye svar på de spørsmålene jeg sitter med. Det er jo greit å forstå det sånn enkelt som du sier det, men særlig i forhold til tjenester som kanskje er dyrere enn dette tildelings- og prismodellen er. Tjenester som ligger litt på grensen. Det står jo noe i invitasjonen om denne rundsumsbudsjettet som man skal få i bånd. Jeg kunne godt tenke meg at du utdypet dette. Og jeg har ett spørsmål til når jeg først har mikrofonen. Det er i forhold til inntekter på ressurskrevende brukere. Det lurte vi på hvordan det vil ha innvirkning på økonomien totalt sett i modell A. Jeg har veldig god forståelse for spørsmålene, og derfor så har vi satt av ganske mye tid da, til å gå gjennom enhetsprisene hver for seg, og grunnlaget for det. Det er klart, i det arbeidet vi har gjort, så har vi, det er klart, dette prisene, enhetskostnadene varierer veldig mye mellom kommuner. Det er ikke like enhetskostnader for samme tjeneste i kommunene. Og vi her opererer, altså det generelle svaret er at vi opererer med en type gjennomsnitt, eller en type beregnet kostnad. Så vil tallet for en enkel kommune kunne avvike,
men med mulighet til tilpasninger. Men vi har satt av veldig mye tid til å gå gjennom enhetsprisene med Linda Lykke, og også oppgjørsformen. Her også oppgjørsformen, hvordan selve pengestrømmen går på det her, som en egen sekvens senere da. Så jeg vil tro at en god del av svarene vil du få der. Da tror jeg at vi må sette strek for spørsmål nå i denne omgangen, og så er det mange muligheter senere. Da sier vi takk til Trond, og så er det Liv Tveito som tar oss gjennom kriteriene. Ja, hei. Jeg skal presentere kriterier som skal brukes i forsøksordningen, men jeg vil si litt om vurderingene som ligger bak at vi har valgt å innrette kriteriene på den måten som vi har gjort. Figuren er hentet fra en rapport som bestiller og utfører modell som Deloitte laget i 2012. Og vi tilpasset denne modellen for å illustrere dette forsøket. Kommunal styring er delt inn i forvaltning av tjenesteproduksjon, og forvaltning handler om overordnet planlegging på systemnivå og vurdering og tjenestetildeling på individnivå. Tjenesteproduksjon handler mer om styring av tjeneste på systemnivå og drift eller utføring av tjeneste på individnivå. Forsøket har hovedfokus på vurdering av tjenestetildeling på individnivå. Så det blir jo i den delen av denne her modellen som forsøket har fokus. Men grenser seg altså mot en del av de andre områdene, både når det gjelder kriterier og prismodell. Så det har vi lagt inn da at dette her er grenser mot strategi og planer på overordnet nivå, og selvsagt mot utføring av tjenestene. Litt mer et bilde på hva tjenestetildeling dreier seg om. Det er komplekst, og her prøver vi å lage en modell for å vise litt at det er veldig mange aktører inne i bildet. Det er mange samarbeidspartnere, og eksempel på oppgaver er mange. Og dette her er ulikt fra kommune til kommune, hvem som er ansvar for forskjellige oppgaver. Så jeg vil si litt mer om, altså Kristin var jo inne på det her med operasjonalisering av mål, og at vi har hatt en prosess og jobbet med det. Og økt likebehandling og riktig behovsdekning er jo da hovedmålsetningen. I den prosessen som vi hadde, så var deltakerne som var med i den, de hadde en assosiasjonsøvelse knyttet til hva likhet betyr. Og her ser de ordsky med alt det som kom opp i den prosessen. Og som du ser, så tenker jeg at likhet handler om individtilpassing, kvalitet, medmenneskelighet, skreddersøm, verdighet, mestring og selvhjelp. Altså grunnleggende holdninger og verdier er av stor betydning. Riktig behovsdekning handler mer om hvordan man skal jobbe. Her står også individperspektivet sentralt, men da sett sammen med systematiske forhold, som for eksempel kompetanse, innhold og nye tjenester og forebygging. Som nevnt tidligere, så har vi på bakgrunn av blant annet dette her, sett da brukers behov i sentrum. Og delmål, brukerne tilbys tjenester som er individuelt tilpasset den enkeltes behov, og brukermedvirkning er satt i system. Og at vi satser på lik tildelingsprosess med å ha riktig kompetanse og kunnskapsgrunnlag er benyttet i behovsvurdering og tjenestetildelingen, og gode arbeidsverktøy er tilgjengelige i arbeidsprosessen. Dette er nevnt før her i dag, men jeg tenker at dette her er veldig sentralt i utformingen av de kriteriene. Og så har vi hatt en diskusjon og drøfting av og som vi skulle komme fram til kriterier. Og vi har drøftet om det er mulig å utforme objektive kriterier for ulike typer tjenester.
For det jo en del andre som nevner dette her når man snakker med andre, eller på en måte kriterier noe objektivt som kan måles. Kan en bestemt alder utløse bestemte typer tjenester, for eksempel sykehjemsplass for alle i en viss alder? Eller kan diagnose alene utløse en bestemt type tjeneste? Eller en form for scoring av funksjonsnivå, det gjøres i dag med hjelp av IPLOST, men er det slik at en slik scoring kan definere en spesiell tiltak eller et omfang av tjenester? Dette har vi diskutert. Vi har ikke funnet en faglig grunnlag for å anbefale at tjenester tilbys ut fra alder eller diagnoser. Tildeling skal i hovedsak baseres på en helhetlig vurdering der både funksjonsnivå, helsetilstand, boligforhold og geografi med mer vurderes, og ikke minst at vurderingen blir gjort i tett samarbeid med bruker. Når det gjelder kommunale kriterier, så er det mange kommuner som har utarbeidet egne kriteriedokument. Og de har vi brukt i arbeidet. Kriteriedokumentet er gjerne en beskrivelse av de ulike tjenestene som tilbys i kommunen, lovhjemling samt føringer som gjelder for den aktuelle kommunen. Slike dokument bidrar til en felles forståelse av praksis for saksbehandlere, ledere og ansatte på tvers av bydeler eller i distrikt, på tvers av distrikt ute i en kommune. På samme måte tenker vi at statlige kriteriedokument for tjenester kan være nyttig på tvers av kommuner. Og så har vi det med tildeling av tjenester og arbeidsprosess og tilnærming. Mange kommuner har jobbet med akkurat dette her og utarbeidet rutiner og prosesser som, og erfaringer med at det bidrar til mer likhet. Hensikten med kriterier for arbeidsprosessen er først og fremst å sikre søkerne en helhetlig og tverrfaglig og likeverdig vurdering i forhold til de ulike omsorgstjenestene som tilbys. Ut fra dette så har vi da enda på arbeidsprosesskriterier og tjenestekriterier. Og her nå skal jeg si litt mer om arbeidsprosesskriteriene. Vi har valgt fire hovedfokusområder i de kriteriene. Det er brukermedvirkning, og det er samhandling og tverrfaglighet, kompetanse og bruk av verktøy. I neste søyle så har vi sett opp en del tiltak som innenfor de ulike områder. Så det, når det gjelder brukermedvirkning, så tenker vi at altså det å stille spørsmål var viktig for deg, er veldig viktig. Det å dokumentere brukerdeltakelse i prosessen og involvering av pårørende og vergete avtale. I neste ledd så skal vi da altså utarbeide verktøy som skal støtte opp under denne kriterien. Samhandling av tverrfaglighet, det dreier seg om tydeliggjøre ansvar og roller for bestillerkontor eller tildelingsenhet og utfører. Arbeidsflyt, tverrfaglige vurderinger og samarbeid med andre. Kompetanse. Der har vi stilt noen krav til en grunnleggende kompetanse i tildelingen, men også at det er viktig med den tilgjengelige kompetansen, og nå tenker vi på å ha en tverrfaglig kompetanse, og ikke minst involvering av medisinskfaglig kompetanse. Spesialistkompetanse, det gjelder både spesialistkompetanse i sykehus, men også annen spesialistkompetanse som kommunene har. Og så er det bruk av verktøy. Og det er det vi tenker å utarbeide en del nye skjemaer og sjekklister til bruk og som skal støtte opp under de andre områdene. Rutiner og kriterier for arbeidsprosessen ved tildelingskontor skal altså bidra til å sikre en god og lik tilnærming ved tildeling av tjenester. Så her ser vi på en måte en arbeidsflyt som vi tenker at vi skal ha som en overordnet flyt, men som må tilpasses lokale forhold. Og brukerinvolvering, forebygging av tidlig innsats, tverrfaglighet og gode verktøy er viktige element i dette. Det med IKT-system eller IKT-tilpassning skal jeg si litt om, og det henger sammen med de
med å utvikle nye verktøy. Så dette her vel kanskje mer en ønskeliste enn å kunne si at dette her hvordan vi kan klare å få det til i praksis. Men det skulle utredes videre. Så det med nye skjema, så søknadsskjema, tenker jeg skulle legges på internett. Nytt kartleggingsskjema skal inn i fagsystem. Og kanskje tilpassning av vedtak. Men dette skal utredes nærmere. Det med koding av pris må vi også se nærmere på. For prising av de ulike tjenestene må kodes på en eller annen måte. Og så er det snakk om rapportering, og det er blant annet vi snakket om sumrapporter som skal brukes i den sammenhengen. Det var litt om arbeidsprosesskriterier. Jeg bruker ikke så lang tid. Tjenestekriterier. Ja, kommunale kriterier er gjerne, når vi har sett på de kriteriedokumentene som finnes ute i kommunene, så er de gjerne laget ut fra det tjenestetilbudet som finnes i den enkelte kommune. Altså, har det en spesielt dagsentertilbud, så er det laget kriterier for det. Er det en spesielt sykehjemstilbud, så er det laget kriterier for det. Vi har tenkt at vi kan ikke lage kriterier tilpasset enkelte tjenester, men vi har tatt utgangspunkt i helse- og omsorgstjenesteloven, det som er ramset opp i paragraf 3-2, punkt 6, som utgangspunkt. Også i tillegg så har vi sett at dette med rehabilitering og habilitering har vi lagt inn som en eget område der vi har laget en del kriterier for. Og det er med tanke på at det er et viktig satsningsområde fremover. Når det gjelder dag- og aktivitetstilbud, så har vi valgt å lage en kriterie, et område for det. Men det er ikke laget kriterier for enkelte tilbud, slik som trygghetsalarm og dagsenter, matombringning og andre ting. Men vi har lagt det inn i tjenestebeskrivelsene, og at det dekkes inn under for eksempel praktisk bistand. Jeg skal vise et eksempel på det etterpå. Slik vi har tenkt er at for eksempel så har en bruker som har behov for hjelp til legemiddeloppfølging, da skal det alltid fattes vedtak om helsetjenester i heimen. Vi vet vel at i dag at det blir fattet og vedtak litt ut fra ulike områder. Legemidler skal ikke inngå i vedtak om praktisk bistand for eksempel, og da det er viktig å sikre riktig kompetanse, både i vurdering og oppfølging. Dette henger jo da sammen med prismodell, at det blir fattet riktig vedtak. Trygghetsskapende tiltak, for eksempel en trygghetsalarm, det kan gis både som helsehjelp i heimen, og det kan gjøres som praktisk bistand. En slik alarm, som er tiltak i stedet for et tilsyn for å fyre opp en pasient med kols, er dette å betrakte som en helsetjeneste, og som det heller ikke skal takes betaling for. Mens hvis det gis en alarm som er generelt trygghetsskapende tiltak for å trygge både tjenestemottaker og eventuelt pårørende, vil dette være et tiltak under praktisk bistand. Vi har utformet et kriteriedokument, og kriteriene er delt inn i følgende. Hva tjenesten består av, eller kan bestå av. Lovregulering av tjenesten. Hva som er formålet med tjenesten. Hvem som er målgruppa. Og relevante vurderingskriterier. Og så har vi lagt inn om det kan kreves egenandel for tjenesten eller ikke. Her er det sett opp alt det vi har laget kriterier for, og så har vi delet det inn i tjenester til hjemmeboende og i institusjonstjenester. Og når det gjelder tjenester til hjemmeboende, så handler det om alle, både de som bor i en privat hjem eller i omsorgsbostad. Og som dere ser på de
de rubrikkene her, så kjenner dere sikkert at det er det som står i lovverket. På institusjonstjenester så er det med delere inn i tidsbegrenset opphold og i langtidsplass. Og da er det avlastning, rehabilitering og andre tidsbegrenset opphold i institusjon. Så vi prøver det var slik som i andre opphold i institusjon, at på en måte der, når vi beskriver tjenestene, så har vi prøvd å lagt inn at det er rom for at det er forskjellige tilbud ute i kommunene. Og til slutt, ser dere, det ble kanskje litt smått. Her er det et eksempel på helsetjenester i hjemmet. Så her har vi tjenestebeskrivelse, der vi prøver å ramse opp alle tenkelige, eller i hvert fall mange tenkelige oppgaver. Og så har vi lagt inn lovverk, formål og målgruppe, og kriterier og vurdering som skulle gjøres når den skulle vurdere om det er behov for helsetjenester i hjemmet. Det her med kartlegging av pasientens behov med IPLOS-vurdering skal gjennomføres. Det er en skje kriterie som er lagt inn på alle områder. Det skal gjøres. Medisinske opplysninger fra fastlege skal innhentes. Det er slik som er lagt inn på mange kriterier, men ikke på alle. Noen plasser så står det ved behov, andre plasser så står det at det skal gjøres. Når det gjelder rehabilitering, om det er rehabilitering i institusjon eller i hjemmetjenesten, så er det lagt inn at det skal legge en tverrfaglig vurdering til grunn. Her er et eksempel på institusjon, tidsbegrenset opphold, annet korttidsopphold. Det kan dreie seg om behandling og utredning, tilbud om lindrende behandling ved livets slutt eller annet. Og så er det samme ramme med både formål og målgruppe, kriterier og egenandel. Ja. Jeg venter litt med den. Ja, da åpner vi for spørsmål. Hei, det er Lise Marian Beskiri fra Drammen kommune. Jeg lurer litt på det her med dag- og aktivitetstilbud. Det er jo egentlig ikke vedtakspliktig. Det defineres jo som et lavterskeltilbud. Mm. Og sånn som jeg leser det her, så sier jo dere at det skal det fattes vedtak på. Det fattes, for altså det som vi har gjort er at vi har synliggjort aktivitetstilbud. Vi kaller det ikke dagsentertilbud eller et bestemt type tilbud. Så vi knytter det opp til lovverket med... Du putter det inn under dagopphold i institusjonen da? Nei, vi putter eller? Det inn under praktisk bistand opplæring. Altså du kan få et aktivitetstilbud. Ut fra ulike, akkurat som du tenker et trygghetsalarm, så kan det både gjøres som helsetjenester hjemme, eller det kan gjøres som praktisk bistand. Det kommer litt an på målet med det tiltaket, og det samme gjelder egentlig da for aktivitetstilbud. Men når du ja. Sier det, så har du jo, hvor har det blitt av dagopphold i institusjonen da? Tja. Altså dagopphold i institusjon, altså tenker du på dagsenter da? Nei, jeg tenker ikke på dagsenter, jeg tenker på dagopphold i institusjon. For det viktigste med dag- og aktivitetstilbud, det er at du kan komme og gå som det passer deg. Ja. Det skal ikke være noe krav om journalføring, det skal ikke være noe krav om vedtak og så videre. Fordi at det skal være på et, sånt, på et nivå som gjør at du kan komme og gå. Vi har ikke tatt inn dagplass i institusjonen her, så det er noe som vi må... Jeg vet vi har snakket om det, men vi må ta det tilbake og se om det skulle ligge i institusjonen, eller om det skulle inngå i for hvis man bruker, for hvis man bruker hele L94, er det ikke det de sier?
Ja, grunnlaget før helse- og omsorgstjenesteloven, så sier jo de ganske mye om hva som hører til under dagopphold i institusjon. Og jeg finner ikke igjen noe av det her. En annen ting som jeg reagerer på den du har her, med tidsbegrenset opphold, annet korttidsopphold, så står det behandling og utredning, tilbud om lindrende behandling ved livets slutt, annet. Her kunne det jo kanskje vært vesentlig også fått på avlastning. Ja, altså avlastning, altså vi har en annen egen tilbud om avlastning både i institusjon, et kriterie som sier noe om avlastning i institusjon, og et kriterie som sier noe om avlastning utenfor institusjon. Ja, for avlastning kan jo være så mangt, så, okay, så da har du valgt å ja. Ha det som en egen bit. Det har vi gjort. Ja. Jeg må bare ta det. Så får man se. Avlastning er en annen kategori, kan du si. Ja. Kari Vågseth av Os kommune. Jeg er litt usikker på når jeg skal stille dette spørsmålet, men jeg prøver meg nå. Jeg så i forhold til tjenester til hjemmeboende. Os kommune har organisert sine langtidsplasser. Altså skjermet enhet i dag kun i omsorgsbolig. Og da er vi veldig spent på hvordan vi skal gjennom vedtak kunne finansiere de. For de skal jo, sånn som skal de få mer penger enn en vanlig sykehjemsplass, sant? Skjermet enhet og korttidsplasser. Så jeg er litt sånn spent på det. Dette kommer vi tilbake til i neste innlegg, og da blir det gått gjennom i detalj, så jeg tror ikke jeg går inn på det nå, og da er det Linda Lykke som er det beste til å svare på det, egentlig. Så det gjenger an å ta spørsmål om kriterier når det, og henge det sammen med prismodell etterpå. Så, Ja, hvis det er sånn at dere kommer på spørsmål etter hvert, så har vi en mail på vår nettside, SIO, helsedir.no, og der kan dere sende inn spørsmål underveis. Det dokumentet som beskriver kriterier for tjenestetildeling, det ferdigstilles i dag og vil publiseres på våre nettsider i morgen. Sånn at da får dere tilgang til det. Ja. Da er det sånn at vi egentlig har satt opp en pause nå, men jeg lurer på om det kanskje er litt tidlig med en pause. Så jeg kunne tenke meg til at vi tar dere. Jeg tror alle er veldig spent på prisen her, Linda. Så jeg tror vi tar prising av tjeneste, hvis det er greit for deg. Det går bra. Ta på det. Og så blir det pause etter prismodellen.